Er vi klare? Ja. 6, 1, 2. Ja. Bow! Bow! Karlsson. Lillebror fra Emir og Lillebror. Ja. Tivoli på Grønland. Ja, på 17. mai. Jo, jo, det er Grønland. Zoom! Tivoli på Grønland. Nei, den der cowboybyen i Tivoli. Cowboybyen? Cowboybyen i Tusenfryd. Ja, jeg sier barneparken. Du kan være på hest. Men du har tett samfunnsstraff der. Du går og slår på de der maskinerne. Nei, Tivoli på Grønland, de selger jo sånn softgun, og det er jo helt... Han fatt Tivoli på Grønland, han er... 40 grunner for blitt, for å kjøre... Tivoli på Grønland er den... Det er mest dritt, man dæver, helt ærlig. Tusen for du kan gå inn... Du kjøpte softgun på Tivoli på Grønland, det var dritfett, og du kjøpte sånn spray... Vi blir enig! Ja, det er for alltid. For alltid. Med mindre noen er jævla bitch, og jævla støgge tryne. Ben har vært litt støgge siste, han er kanskje på vei ut da. Ja, jeg tror du vet, jeg tror jeg blir dritflaut. Ja, hos han er det 16 for da, for den er bokstavlig talt for alltid. Det er for alltid, så 16 for alltid. 16-2, slenger, og ja.